Velkommen hit en lørdagskveld klokka 7. Vi hadde med oss en mann fra Hokksund når vi var i Ballanger en gang. Og, men det er Sortland sin skyld at vi har begynt å stå sånn og be fremst i møtet. For det var her vi begynte for å få litt sånn ro. Og for det at de som skulle lede og tale og synge, at man kunne få en sånn enhet i lag. Og så sto vi sånn i Ballangen en gang. Vi var der og hadde en sånn her konferanse. Så kom han Kåre inn og brøtta i døra. Nei, det hadde ikke han noe å gjøre sånn. For han var jo ikke med i ledelsen. Og for der så han det som dere ser her, at det lå et par på gulvet som vi bare sa veldig lik. Gud hadde møtt dem. For han. Og så gikk han. Og så kom han inn til møtebytet og så sa han, oi, her hadde jeg ettermøte før møte, sa han. Det var både ettermøte før og ettermøte. Altså Gud, Jesus, den Hellige Ånd, er ikke sånn som oss at han, han følger ikke oppskrifter, han møter mennesker når han vil. Og det er veldig fint. Jeg har vært med at han har møtt mennesker etter de kom hjem, fordi de ikke hadde tort å gå frem og spurt etter forbønn under møtet. Men her møter han også folk, da de trær i døra. Og det er jo ikke ubibelsk det, for vi hører i de gamle tider svekkelse, så møtte man på togstasjonen, og de var på vei ut av toget, og hadde flere kilometer å gå til de kom til lokalet. Så det har skjedd før. Men det er ikke noe nytt. Vi skal synge. Jeg har en favoritt for tiden, navnet Jesus. For det er kun Jesus, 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 som gjør at vi kan gjøre dette. Velkommen til ungdommene fra sør. Noen er med å spille, noen er med å be, noen er bare her for å være. Velkommen til Solflyt som preiker. Velkommen til alle dere. Velkommen til dere. Det står om David at han var en mann etter Guds hjerte. Og da fikk jeg det at du er en mann etter Guds hjerte. Du som sitter her. Du er en kvinne etter Guds hjerte. Du er en gutt, en sønn etter Guds hjerte. Du er en datter etter Guds hjerte. Og for meg så ble det veldig stadfestet på det her som kom inn. Husk det. Du er en person, du er et menneske etter Guds hjerte. Amen.
Så vi köpte en bilbuss. Yeah.
Tack Jesus. Jeg må si, jeg synes det er veldig moro å høre disse her ungdommene som bare kaster seg ut I låsen. Dette disippelgjøring. Å slippe ungdommene til å la dem få lov til å gjøre det de gode på. Rett og slett. Er kamera bra? Yes, jeg har fått skikkelig bra medhjelper her på andre land, som sånn, yes. Hvis du synes det uvant med så mye lovsang, så får du et problem når du kommer til himmelen. Du vet det. Der det lovsang hele tiden. Lovsang for meg bønn. Lovsang for meg å fortelle Jesus via tomer at jeg glad I, når jeg ikke finner ordet, for det norske språket litt fattig noen ganger, synes jeg. Men det hjelper meg til å gi Jesus den ære han skal ha for det han har gjort for oss. Har du det bra? Ja! Så jeg har det veldig bra. Det det med det at når du får lov å gjøre det som Jesus har lagt I hjertet ditt, så kjenner du egentlig at da du på en måte midt I det du skal være I, da. Og da har det egentlig ikke, for meg da, så har det ikke så veldig mye å si hva du mener om saken. Fordi, ja, men, altså jeg synes jo det ok om du liker det jeg sier da, det helt greit det. Men jeg står jo her for Jesus. Jeg står jo her fordi at, altså vi har jo ikke møte for å, at vi skal liksom på en måte underholde hverandre. Vi har jo møte fordi vi ønsker å ære Jesus. Med alt vi har. Og min gave å skravle. Rett og slett. Det flere som har sånne skravlegaver? Det var det der jo! Der! Å ja! Vi liker å skravle, sant? Men du, jeg har jo fortalt dette noen ganger, det ikke alle som kjente meg, men det jo, ikke sant, når jeg ble frelst, nå jeg begynner å bli litt tid siden, altså jeg begynner kanskje jeg begynner å skjønne litt. Altså det jo, ja, 19 år cirka. Og så sier jeg til Jesus, kjære, jeg kan jo ingenting! Jeg har fullført barneskolen, jo litt da, så vidt. Jeg var på barneskolen. Jeg var der. Men kan du si, når du har noen utfordringer som barn, så det ikke absolutt alt du får med deg som du skulle fått med deg. Når du, ikke sant, så hvis du hadde noen utfordringer, så jeg kom meg gjennom barneskolen og ungdomsskolen, den skulka jeg meg gjennom. Ikke følg mitt eksempel. Det ikke noe særlig lurt. Men jeg gjorde det på grunn av de omgivelsene jeg hadde, så fikk jeg ikke den... Jeg hadde kanskje ikke gøtse da, til å være den fighteren til å ta der likevel. Så også, på en måte så fikk jeg ikke med meg sånn... Jeg har til og med tatt IQ-test. Jeg normalt intelligent, altså, så jeg vet at det ikke det som var problemet. Det var bare litt sånn, hvis du blir plassert på feil plass, i feil drivhus, så ikke alltid du klarer å vokse riktig. Sant? Og jeg var litt uheldig med drivhuset mitt da. Men du skjønner, jeg har tatt igjen, fordi at etterpå der da, så prøvde jeg meg på videregående, men det funket ikke det heller. Fordi at jeg kanskje litt sånn bilstyring, jeg gjør som jeg vil. Jeg vet ikke helt om det jeg anbefaler heller alltid. Men så ble jeg frelst da. Og så hører jeg om alle disse folkene, alle hadde gått på bibelskole, og alle var så flinke til å be, og alle kunne bibelen på dranga, og opp og ned, og jeg tenkte, kjære vene, her står jeg, og jeg har jo ikke utdannelse engang. Og på grunn av bakgrunnen min, da, så hadde jeg jo heller ikke jobb. Og det liksom, du står der liksom, ja, jeg har noe å fortelle dere, ja. Jeg skal preke, jeg. Har ikke utdannelse, altså du på en måte, det blir sånn, du ser på det du ikke har, da. Og så føler du deg liksom, og så kommer Gud, og så sier han at jeg vil at du skal fortelle mennesker om Bibelen. Og jeg skjønte jo ikke opp og ned på Bibelen en gang. Og jeg tenkte, ja, men kjære, ja, men da må jeg gå på skole, tenkte jeg må ta Bibelen, da må jeg bli flink. Jeg må bli sånn ordentlig flink. Ja. Og jeg sa det at, vet du hva, og jeg protesterte når Gud sa det at, ja, men jeg vil at du skal fortelle om det du ser. Han sa ikke, å Solfrid, du skal bli stor predikant. Jeg hadde ikke 8 englebesøk før frokost eller sånne ting. Jeg hadde ikke noe skrift på veggen eller noe sånn greier. Det var ikke,
var ikke så voldsomme greier, det har kommet litt senere. Men i hvert fall, så sier hun... Altså, ikke hør på de som ler. De vet ikke hva det er. Uansett da, så sa jeg, så jeg argumenterte, ikke sant? Så jeg sa at, vet du hva, Gud, jeg kan ingenting, du kan ikke bruke meg. Du må ikke finne på å bruke meg. Og du, verden, og jeg fortalte og forklarte han det, opp og ned og i mente. Og da sa han til meg stort sett, du kan en ting. Du kan skravle. Du kan prate. Du kan prate og høre ditt hu på folk. Så da tenkte jeg, hvis det er det jeg kan, så gir jeg det til Jesus. Så sa han, ok Jesus, du får ta munnen min da. Og så sa han, men det er ditt ansvar altså. For dette snakketøyet her, det har trengt en renovasjon. Og det hender etter 19 år at jeg glemmer meg bort, da håper jeg det finnes nåde. Det er nåde. Ja, takk. Kristin har masse, masse nåde. Så skulle jeg komme med en eller annen glose som du synes er upassende, så bare putte på nådekarton, sant? Fordi at du skjønner at det, jeg har ikke lyst til egentlig å ha sånn fin kristenspråk, fordi at jeg liker veldig godt å være sammen med folk som enda ikke tror. Og da må jeg snakke norsk. De må skjønne hva jeg sier. Og selvfølgelig, vi kutter ut banninga og alt det greiene der, sånn, jeg bruker jo ikke det da. Men jeg må jo snakke et språk som folk skjønner. Hvis jeg ikke snakker et språk som folk skjønner, så får jeg ikke kommunikasjon i gang. Og jeg vil gjerne vite hva de sier også da. Så da, siden vi snakker om ord, så skal vi til Johannes evangelium, for deg som har Bibel. Og så har vi den der bortskjemte greia på veggen her, kanskje Mathias sover hvis jeg er heldig. Ha! Jeg så deg, du følte ikke med. Tok vi teknikeren i å slappe av. Du spilte snill, du, tenker jeg. Men jeg gjorde ikke noe. Johannes evangeliet. Mathias er så våken, så jeg var nok ikke det han gjorde, nei. Bare sånn hvis du trodde det at han var sånn frafallen eller noe sånt. Johannes evangeliet. Kapittel 1. Har du kommet deg dit enda? Jeg hører noen blar. Vers. Kapittel 1, se. Fælt og dårlig tid dere har. Tenk dere venter på det fruktsalt og de kakene som står der ute etterpå, ja. Dere får ikke dem før jeg er ferdig, altså. Fra vers 1. I begynnelsen var ordet. Og ordet var hos Gud. Og ordet var Gud. Skjønner vi hva det betyr, eller? Eller bare siterer vi det? Det er Gud. Det er Gud selv. Ordet er Gud selv. Så står det igjen, da han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham. Og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. Og så videre, og så videre. Resten kan du lese, men jeg skal til vers 14. Kan du lese resten for deg selv? Men jeg er i vers 14. Og ordet, med stor O, ble kjød. En oversettelse sier, ordet ble menneske. Ordet ble kjød, og tok bolig i blant oss. I Amplified så står det det, at ordet kom og flyttet inn i nabolaget. Det står at he moved into the neighborhood. Det er jo ganske. Men jeg skal jo ikke akkurat ta Amplify nå, da. Det er en annen oversettelse hvis ikke du vet hva det er. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av kritikk og fordømmelse og lover og regler og bøk. Jeg bare sjekker om dere er våkne. Og hva kommer først? Aha! Jeg skal fortelle deg sannheten jeg tenker om
hvor du kommer til å havne hvis ikke du hører på meg. Nei, det var nå du først. Nå du først. Full av ordet. Full av nåde. Og sannhet. Men bare tenk på, altså hvis vi kan ta disse bokstavene og ordentlig gomle på dem. Jeg elsker å gomle på Guds ord. Det er bare nam, det smaker honning. Det er bare helt nydelig å bare gå og se hva står det, og hva betyr det. I stedet for å bare sitere et vers her og et vers der og alt sånt. Vet du, jeg blir så sliten av sånn der sitere, du må jo skjønne hva det står. Tenk deg det, at ordet kom og ble et menneske. Et menneske. Det var ikke bare bokstaver som var høgde ut i stein. Det var ikke bare, du skal ikke, du må ikke, ta ikke, et ikke, spis ikke, smak ikke, må av alt dette her. Det var ikke alle disse budene og lovene og alt dette her. Ordet fikk kjøtt på seg. Og satt ikke bare der oppe og sa, altså, nå skal vi se hva de gjør der, dere. Nei, ordet valgte å komme ned. Ned til oss. Til oss. Kommer rett opp i ansiktet på synden. Hei. Hei, jeg er ordet. Jeg har kommet for å gi deg liv. Vil du ta den imot? Jeg kan bølle litt med Sunniva, hun er så herlig. Hun tåler det meste. Skjønner du at det ordet ble levende? Levende. De fikk bein å gå på. De fikk hender, munn, ører, øyne. De fikk en kropp som utførte, som altså ordet ble levende, altså ordet ble helbredelse. Halleluja. Ordet ble frihet. Uansett hvor ordet gikk, når ordet kom og gikk bortover. Det må vi ikke. Når ordet kom, så bare kom det. Og så i det det rørte med noen, så var det frihet. Helbredelse. Oppvekkelse fra de døde. Tanker, ikke våre bokstaver, ikke alle disse tingene. Det er Gud selv med armer og bein og sa, vet du, jeg kommer ned til dere, og så tar jeg på dere, og så gjør jeg jobben, og så vil jeg leve i dere. Jeg skal dø for dere, men dere skal leve i meg og gjennom meg, og dere skal være mitt ord som kommer ned til Sortland med armer og bein, og går midt i blant byens befolkning, og setter mennesker i frihet sånn som ordet gjør. Er det rart jeg er glad i ordet? Ja, jeg skrever. Jeg har så mye å prate om. Jeg orker ikke å høre om farven på naboens hus. Og de fine blomstene. Det er veldig mye fine blomster rundt her forresten. Jeg gikk tur. Men du skjønner, det er bare en liten avsporing. Men altså, jeg har ikke lyst til å sitte og snakke om hekleoppskrifter. Og altså, det er fint om du hekler. Men skulle du ikke på møte, altså, det er ikke det. Men tenk på det at ordet valgte å ta bolig, flytte inn, komme til hver eneste person. Ordet var ikke bare bokstaver. Det var ikke bare sånne ting som bare, ja, skal ikke, må ikke, rør ikke, alt dette her. Det var ikke fordømmelsens pekefinger som kom. Kom Jesus med fordømmelsens pekefinger? Nei. Nei. Skal vi ligne på ham? Skal vi være ordet manifestert i kjerka? Være ordet manifestert på kjøpesenteret? Være ordet manifestert sånn som Jesus sa, for han sa at vi skulle gjøre de samme tingene som han. Det er han vi skal ligne på. Salme 107. Hvis jeg har notert meg riktig da.
Jeg har jo så lange sånne prekentekster at det helt håpløst. Jeg har lært av min datter at jeg egentlig bør være forberedt, for hun har jo undervist i går og i dag, og det er jo bare så bra, så jeg tenker, jeg burde jo være litt mer forberedt, men... Jo bra! Men heldigvis er ikke jeg datteren min, og hun er ikke meg. Jeg kan ikke gå i hennes sko. Forresten er det litt mindre enn mine, så jeg har fått ikke plass. Og mindre bein enn meg. Jeg har sånne som kan gå på vannet. Herregud. Skal vi se, 107. Og så skal vi se om jeg har skrevet riktig her nå. Skal vi... Ja! Jeg har bare ikke streka under. Det er bare sånn. Vet du, sånn er man bytter bibler, vet du. Salme 107. Og så vers 20, eller 20 om du vil. 2-0. Hvis du roper bingo nå, så kommer jeg og tar deg. Der står det. Han sendte sitt ord. Og helbredet. Altså, han sendte sitt ord og helbredet dem. Og reddet dem. Han sendte Jesus. Ordet ble kjøtt og tok bolig iblant oss. Han sendte oss ordet med armer og bein. Ordet med, som så ut som et menneske, men allikevel var fullt ut Gud og fullt ut menneske. Det eneste som kunne komme og gjenopprette syndefallet etter Adam og Eva. Fordi at Gud, han hadde talt gjennom profetene. Han hadde talt det ene etter det andre gjennom testamentet, gjennom gamle testamentet. At han hadde talt det og det, og ord og ord og ord og ord. Og så til slutt så ser han at når jeg tar ordet av det på at jeg er lei av å prate, nå kommer jeg ned selv. Så er jeg hos deg. Guds plan var ikke at det bare skulle være ord som bare faller til bakken, og faller til bakken, og faller til bakken. Men at det skal være ord som helbreder. Ord som setter mennesker i frihet. Ord fra himmelen som bare kommer og løser og setter ting i rett stand. Jeg hadde... Det var et sted jeg trengte ikke å si hvor det var, for det vet ikke du allikevel, for jeg er jo over alle hever alltid. Så du greier ikke å gjette hvor. Men jeg var på dette møtet, og så mens jeg tenkte jeg skulle si noe intelligent da, jeg skulle tale. Og så når jeg var ferdig med å tale, så kjente jeg dette her sånn at den hellige han bare på en måte kom med masse ord inni meg. Den her hvor du kjenner at den hellige han har lyst til å si noen ting, men han trenger jo noen stemme. Han vil jo gjerne snakke, men han trenger å bruke vår stemme, sant? Og så kjente jeg at det var sånn at vi kaller det for et budskap. Og så tenkte jeg, så sa jeg at jeg må bare si, jeg tror det er Gud, men du får kjenne om det er, sant? Og så bare delte jeg noen ord som bare kom, som bare nesten rant ut av munnen min, og jeg tror det var ganske fornuftig også. Men i hvert fall, så det som kom ut, det var på en måte noe som en hellig han bare brukte munnen min. Sant? Vi er jo redskaper. Så han bare brukte munnen min, og jeg sa ja til å være villig til, og så la han bruke den selvfølgelig først, da. Og så var det så at plutselig så er det en ung jente, nede på siden, som sitter og tårene renner og renner. Jeg kjente ikke henne. Hadde aldri sett henne før. Nydelig jente, ung jente. Aldri sett henne før i det hele tatt. Og jeg forstår det, at det er noe som skjer med henne når dette ordet kommer, som er fra den hellige ånd. Jeg forstår det er noe som treffer henne, men jeg vet ikke hva. Så etterpå så går jeg ned, og så sier jeg liksom, går det bra med deg? For du gråter jo, ikke sant? Og så sier jeg at du snakket til meg. Du sa ting, hvordan kunne du vite disse tingene? Og nå har jeg håp. Nå har jeg tro. Jeg tror dette skal gå bra. Jeg tror dette ordner seg. Og jeg tenkte, oi, sånn. Det var jo fantastisk. Altså, nydelig, sånn, at disse ordene traff hjertet hennes. Og det er en liten stund siden etter det, så jeg har sett at det som ble sagt har gått i oppfyllelse. For denne jenta, hun var
jobb, og plutselig så fikk jeg jobb. Og her for ikke så lenge siden, så fikk jeg lov til å være med at du gikk I dåpens grav, og ga hele livet sitt over I Jesu hender, og ble satt fri. De ordene du sier kan skape liv, men de kan også skape død. Står I ordspråksboken så står det Død og liv et tungens vold. De ord vi taler så utrolig viktig. Så utrolig viktig. Velsign, velsign, tal vel om, løft opp. Nå har det deg som heter framsnakking. Dere har hørt om det? Dere vet veldig godt hva baksnakking, det vet hvertfall jeg var. Baksnakking, det har jeg holdt på med veldig mye før I tida. Fordi at det var sånn alle gjorde bare det. Men framsnakking, det å ta det vel om. Det å være på skattejakt etter noe bra å si om noen. Jeg hentet noen ganger at jeg har vært nødt til å være veldig oppfinnsom. Men det å leite etter gullet I mennesker og løfte det opp, det gjør at resten av grumset som I oss alle sammen, det bare faller til jorda. Sett spotlighten på det og bruk ord. Jeg vet ikke om det Jeg husker det var et TV-program den gangen jeg så på TV. Nå hørtes jeg fryktelig heldig ut. Jeg har bare ikke tid til å se på TV. Det var det som Men den gangen hadde jeg tid til å se på TV. Og da var det, jeg vet ikke om dere husker, hvis noen av dere fikk med dere det, da var det noe, et eller annet sånn talentkonkurranse-greier, om det var Idol eller et eller annet sånt greier. Og da var det en ung mann der, og han sang en sang. Og den het noe sånt som at, hva betyr ord hvis ikke du mener det? Hva slags kraft har det hvis ikke du mener, hvis du sier, ja, men jeg skal alltid være der for deg? Og så høres det fint ut der og da. Men så mener du det egentlig ikke, for det bare hørtes fint ut. Hva ord hvis ikke du mener dem? Hvis ikke du har hengt å stå bak dem og bekke dem, kanskje vi bør ha få ord I stedet. Det står med å vokte tunge. Jeg prøver å lære meg å snakke mindre. Å høre mer. Men vi har to ører og en munn. Du har sikkert hørt det før. Det jo for at du da skal høre dobbelt så mye som du snakker. De fleste har to ører som funker, det ikke alle som har det, men det kan vi ordne. Jeg kjenner han som miraklenes Gud. Ja, det gjør det bra. Hvor vil jeg hen med det her? Det var liksom mine lille prekenotater, men det ikke noe med det. Det jeg tenker, ordet ble kjøtt og tok bolig blant oss. Det var Jesus. Og så døde Jesus på korset for våre synder, for alt som vi gjorde gærent. Sant? Han døde, og han ropte ut, det fullbrakt. Og så kunne vi legge noe til, eller trekke noe fra. Han sa, det fullbrakt. Og så døde han, og han overga sin ånd til Gud, og utåndet. Og så var han da I graven, ikke sant? Han gikk ned I dødsriket, og der tok han nøklene til døden og dødsriket ifra djevelen. Han tok herredømme. Og så sto han opp igjen på den tredje dag. Dette I trosbekjennelsen, sant? Og han har nøklene til døden og dødsriket. Og de som påstår at de driver og snakker med døde, de har glemt at de har ikke nøkkelen. Det Jesus som har den nøkkelen. De døde kommer ikke opp igjen. Og Jesus har nøklene. Så hvem de snakker med, vet ikke jeg. Den samme Jesus han sa at vi skulle gjøre det samme som han. Altså vi skulle være ordet som ble kjøtt og tok bolig I nabolaget.
Vi I dag hans ord, som sendt ut for å helbrede syke. Kast ut demoner. Vekk opp døde, jeg beklager. Vekk opp døde. Ikke fra dødsrike sånn da, men du skjønner tanken. Vi har fått et mandat I Jesu Kristi navn, for det han som har nøklene. Så vi ordet som går I nabolaget. Ja, men vi vinner hele verden. Begynn med nabolaget. I det siste så har jeg kjent at Jesus har jobbet veldig med meg, og dere som kjenner meg vet at jeg har liksom en PE over det meste, prøvd og erfart. Jeg snakker ikke om ting som jeg ikke forstår nå, da sier jeg det i hvert fall mesteparten av dette her, det noe som jeg på en måte opplever at det blitt sannhet for meg. Og det jeg har kjent av dette her, jeg vet ikke om noen av dere husker, for noen år tilbake, så var det veldig populært med disse armbåndene, WWJD. Altså det visste, what would Jesus do? Hva ville Jesus gjort? Og det var så populært å gå med disse armbåndene, og alle hadde liksom, se hvor mange jeg ser, hva ville Jesus gjort da? Det var et sånn mote, en sånn trend, at alle skulle det. Men så forsvant det. Jeg vet ikke helt hvorfor det forsvant, men jeg vet ikke, kanskje fordi at folk på en måte ikke forstod dybden I det. Men jeg har kjent hvordan Jesus har vært veldig på meg de siste 2-3 ukene, og sagt, Solfrid, hva ville jeg gjort? For jeg sitter med mennesker som ikke har de mest perfekte liv. Jeg sitter med mennesker som ikke har fått det til. Jeg har noen som jeg så inderlig glad I. To nydelige damer jeg så inderlig glad I dem at jeg vet ikke hvordan jeg skal få uttrykt det. Men at jeg glad I dem setter ikke dem fri. Det kun ordet som setter dem fri. For de sliter. De sliter for å bli fri. De sliter for å komme inn I det som Gud har. Og de går på nesa igjen og igjen og igjen og igjen. Og igjen, og de gjør feil valg, og feil valg, og feil valg. Og de ringer av Solfrid, nå har jeg gjort det igjen. Ja, du sinnet på meg? Nei, da jeg ikke sinnet på deg, sier du. Da kan du komme, du kan be sammen. Ja da, jeg kommer. Kommer, ja da. Og så ber vi, og så tenker jeg inni meg, men herligheten, nå etter tiden burde dere være lærere. Etter tiden burde dere nå ha skjønt dette her, jeg tenker inni meg. Men så kommer Jesus igjen. Hva ville Jesus gjort? Men han som bare kommet inn og har sagt, nei, jeg vet hva, Sunniva, nå må du skjønne deg. Dette går ikke an, nå må du ikke holde på sånn. Du må omvende deg, skjønner du? Fordi at det... Hadde Jesus gjort det? Hvordan den Jesus du kjenner? Hvordan han? Og jeg tenker sånn på den måten at du må jo... Jeg har lyst til å ringe på Jesus. Altså, det tar jo sånn tid. Altså, det står jo under ombygging oppe her hele tiden. Men jeg ser det I panna di også, så bare det lyser under ombygging. Frelse pågår. Men altså, jeg tror Jesus han hadde satt seg ganske så greit ned. Så sagt, ok, damer. Fortell meg da. Hva problemet? Få høre. Og så hadde de suttret. Ja, du skjønner det. Sånn som vi gjør, ikke sant? Ja, du visste det. Du aner ikke. Ber og ber og ikke. Og så har han hørt ferdig. Han tålmodig, skjønner han høre på oss. Og vi sutrer og vi griner og vi, du akkurat ved og alt der sånn. Og det han synes det ok, han. At vi deler hjertet og at vi ærlige. Han full av sannhet, han vil at vi skal være ærlige også. Sant? Men når vi ferdig, så sier han, ok. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Ja, du må sette meg fri! Du må komme ned fra himmelen og legge dine nøkkelverkene hender på meg, så jeg blir satt fri! Jesus gjorde det på korset for 2000 år siden. Det allerede forløst. Vår oppgave å ta det imot. Og
Alle vil ha sånn quick fix. Kom og sett meg fri, Jesus. Kom on. Bare send en predikant. Send noen med et ord. Gi, si bare et ord, Jesus. Eller et eller annet sånt. Så, altså, man har så mye sånne ting. Men Jesus, han har allerede satt oss fri. Men det noe med det at han må hjelpe oss til å tro ordet. Og så må vi være ordet. Og ordet til Jesus er aldri fordømmende. Ordet til Jesus dytter aldri ned. Jesus går alltid under og løfter opp. Jesus løfter alltid. Jeg skulle så ønske at jeg kunne ligne litt mer på Jesus. For jeg så kjapp til å dømme. Jeg så kjapp. Altså jeg må snakke for meg selv. Du sikkert kjempehellig. Men jeg? Hver dag jeg så avhengig av hans nåde og kraft. Til å, og den kjærligheten. For jeg har ikke så mye i meg. Jeg ikke spør døtteren mine. Jeg har vært en sinnetokk av rang. Og jeg har temperament. Og det skal du ha. Men noen ganger, skjønner du, så må du liksom bare... Pust. Så må du ikke si de ordene du har lyst til å si. Men du må si det ordet som hva ville Jesus sagt. Og noen ganger så er han ganske så hard, og så sier han, reis deg opp på dine føtter og stå. Men Jesus, du skjønner ikke. Reis deg og stå. Jeg har gitt deg det. Jammen! Jeg synes vi har alt for mye jammen. Men du kan ikke si amen. Altså det, vet du hva amen betyr? La det skje. Men du kan si da, du kan si amen i stedet for jammen. Fordi at det er så, har du nei. Nei, jeg skal ikke. Nå har jeg hatt det veldig lyst, altså. Jeg skal ikke det. Men det er noen som sier amen litt på feil plasser. Litt ofte. Og litt mye halleluja på feil plass også, men... Kjære Jesus, hjelp meg da. Jeg skulle så ønske med hele meg at vi kunne strekke oss etter å være ordet som ble kjøtt og tok bolig, sånn som Jesus. Jeg skulle så ønske at du var villig til å lytte når folk snakker, sånn at de blir ferdige med setningen og ikke dømme dem før de er ferdige med to bokstaver. At vi kan være flinke til å lytte til andre menneskers ord og høre etter hva ånden sier, og kanskje enten ti still, for vi vet jo så godt hva alle skal gjøre. Eller ti still og høre hva sier Jesus. Og kanskje han sier, Solfrid, ti still for en gang skyld. Ikke vær så rask til å forklare alt, til å analysere alt, til å komme med et bibelvers i hytt og gevær. Den som taler, han taler som Guds ord, sier Bibelen. Den som taler, han taler som Guds ord. Og hva gjør Guds ord? Setter i frihet. Tal ord som setter mennesker i frihet. Tal ord som gjør at folk tør å prøve. Tal ord som gjør at den som kanskje ikke tør å komme med om det står kanskje er en dans, eller om det er et dikt, eller har lyst til å dele et vitnesbyrd. Tal ord som gjør at de tør å gå fram og dele. Fordi dine ord har satt dem fri. Ta ord som gir liv. Vær ordet i to sko. Det er jeg som sier, love has to look like something. Det betyr kjærlighet må se ut som noe. Ikke bare komme, å Jesus, jeg elsker deg. Elsk deg. Men Jesus elsker deg, skjønner du.
Ja, jeg blir ikke mett av det. Jeg har akkurat vært i Uganda. Det hjelper ikke der når du går med gatebarna. Så Jesus elsker deg, skjønner du. Magen skriker fortsatt like mye. Vis meg det. Vis meg det. Vær ordet som kommer ned og tar bolig og gir mat. Vær den som, setter, som holder rundt den som gråter. Vær ordet levende gjort. Guds menighet. Vær ordet levende gjort. Ungdommer, dere er ordet. Ordet har flyttet inn. Og når du har tatt det mot Jesus, så har ordet flyttet inn på innsida. Og det ligger der inne. Og det er ikke meningen at du skal ha det til deg selv. Du må slippe det ut. Sette mennesket fri. Sette den fri. Skape tro. Skape håp. Skape fremtid. Skape optimisme. Så bruk ordene dine til å løfte mennesker. Finn leit etter muligheter til å bare løfte og løfte og løfte. Og la det være nåde og sannhet. Sånn som Jesus. Jeg tror du har fått ganske mye å tygge på. Men det står noe om det i Jakobs brev. Jeg skal ikke slå det opp. Du som har kjent i Bibelen, du vet hvor det står den. Men jeg klarer ikke å sitere det ordet, så ikke bare sier jeg sånn litt, så jeg bare skal prøve å minne deg på hva det står. Det står noe om dette her med at ordet er et speil, det står i Jakobs brev. Så står det at vi speiler oss i ordet, sant? Men så står det noe om han som da speilet seg i ordet. Så snudde han seg bort, og så bare glemte han alt sammen. Og det har noe med det at ikke glem, ikke hør på preken, etter preken, etter preken. Å, det var fint, og hun var morsom, og han var spennende. Og da den fortalte masse mirakler. Ikke vær under ordets forkynnelse uten å la ordet forandre deg. For det er det det er sendt til. Jesus forandret hele verden. Ordet hans er fortsatt levende. Ordet hans er det som har gjort at jeg i dag står her og er frelst. Som kan si at jeg er født på en ny skapning. Ordet lever fordi det blir bært fra menneske til menneske til menneske. Gjennom slekt etter slekt etter slekt. Og en dag sto du der. Og så kom ordet, og så skapte det tro i hjertet ditt. Og så gjorde det sånn at du, kanskje ikke det var et fysisk ord, men du fikk en opplevelse av at Gud møtte deg. Og så begynte du å finne frem i Bibelen, som jeg tror ser at ordet var ikke lenger bokstaver. Det var levende. Levende og virkekraftig. Amen. Jesus har sagt, han er vår lege. Det ordet har en så stor sannhet i seg, som du klarer å ta imot. Han har sagt, meg er gitt all makt, i himmel og på jord. Gå derfor ut. All makt. Hvor mye makt er det igjen da til han der feieren? Ingenting. Ja, sant. Hvorfor? Ja, men du skjønner jeg ikke. Å, han plager meg så fælt. Ja, hvor mye rom har du gitt den? Unnskyld, jeg skal ikke fordømme noen. Jeg skal ikke stort litt brems. Jeg mener ikke det. Men han har ikke mer autoritet i livet ditt enn det du gir ham. Fordi Jesus har all makt. All makt. All makt over sykdom, over død, over menigheten, over absolutt alt som du kan se og tenke og finne på. Jesus har all makt. Han har nøklene til døden og dødsrike. Han har nøklene til den dødsdommen. Han har nøklene til absolutt alt du trenger. Han er det ordet, og i det øyeblikket du tar imot ordet. Og lar det bli en del av deg, og begynner å leve det ut. Ta det på alvor. Jeg tar hvert komma, hvert utropstegn blodig alvorlig. Jeg vet Jesus kommer snart. Jeg tør ikke å hoppe over og si, nei, det gjelder ikke meg.
Vet du hva? Vi har ikke tid til å leke. Dette ikke noe forening. Ordet vår autoritet. La det få kjøtt på beina. La det være en del av deg. La det være med å forandre deg. Jeg trenger det hver eneste dag. Å la ordet forandre meg. For det er det eneste som kan gjøre at jeg føler at jeg lever. Og jeg vet at de ordene som sies, som er sagt i nåde og i sannhet, de setter fri. Flere av dere har vært her på torsdag, dere har vært her på fredag, og dere har vært forsiktige i forhold til å strekke dere ut etter å ta imot forbønn. Dere har vært litt tilbakeholdende. Jeg vet ikke hva som holder dere tilbake, om det er stolthet, eller om det er motløshet, eller hva det er for noe, det har jeg ingen anelse om. Men uansett, så tenker jeg det at i kveld, kan du ikke ta et skritt imot Jesus og si at vet du hva, jeg vil så gjerne være det ordet som forløser mennesker. Jeg vil ta imot, jeg vil tro at helbredelse er for meg. Jeg vet det er mange i denne menigheten her som faktisk har opplevd helbredelse fysisk. Det sitter mirakler i denne menigheten. De vitner om at Guds ord er sant. At du er født på ny er et mirakel. Men meningen at vi skal velsigne hverandre. Det er meningen at vi skal be for og med hverandre når Guds folk kommer sammen. Og det er meningen at du skal åpne deg opp for å la han berøre deg sånn som han vil, og ikke bare sånn som du vil. Så ikke si nei, ikke nå, Jesus. Det passer ikke nå. Jo, hvorfor ikke nå? Hvorfor ikke akkurat? Utfordringen min har gitt ut, jeg har ikke anelse om du har fått meg ut av den, men jeg har i hvert fall fått, jeg preker i hvert fall veldig godt til meg selv, kjenner jeg. Jeg kjenner at jeg trenger disse budskapene like mye som alle andre. Jeg har ikke skjønt alt, men jeg har skjønt noe, og det er at jeg trenger Jesus. Hver dag. Så mye mer. Så trenger jeg bare Jesus. Når jeg møter mennesker på gata, eller rundt forbi, eller om over en kopp kaffe, eller om det er over en pistasjeis, eller hva som helst. Jeg elsker pistasjeis. Det er en stor svakhet. Ikke sitt noen. Det vil skje ting der ute. Og det er hvis du har lyst til å prate med noen og bare skravle og kanskje sånn, så ta det der ute. Men her fremme skal vi ha en hellig stund. Vi skal påkalle hellig ånd. Han er hellig. Derfor så er vi litt nøye med at vi ærer det hellige som Gud gjør i menneskers liv. Noen synes jeg er streng når jeg sier ikke prat så fælt her inne, men det er fordi at jeg vil gjøre i plass og ære Guds nærvære. For han er hellig. Og jeg synes det er helt nydelig å høre at alle skravler der ute. Det er en herlig bakgrunnsstøy. Men her inne skal vi ha en hellig stund. Og vi ber for og med hverandre. Er det noen som er syke, så vil de veldig gjerne prøve å være Guds ord med kjøtt og bein. Og håpe at de ordene og det vi taler ut skal skape liv. Hvis ikke du er døpt i den hellige ånd og ild, så vil jeg veldig gjerne være med å be for deg at du skal få denne kraften fra himmelen, for uten den så kan dere intet gjøre. Og hvis du bare vil ha en berøring av Jesus, smake og kjenne, så la ham få lov.
Og så kan vi bare være vanlige mennesker. Med alt feil og mangler og alt sammen. Men jeg har veldig, veldig, veldig lyst til å be for deg. Og det flere som har veldig, veldig... De har et hjerte som lengter etter å bare formidle det Gud har lagt ned i dem. Så jeg kan ikke overtale deg, men du vet invitasjonen har gått ut. Og jeg, Mathias, kommer opp bare til å sette på med musikk som er sånn, ikke støyete, men bare sånn at du kan prate uten at alle hører hva du sier. Sant? Sånn at du får litt privatliv hvis det er noe, for det er lov å komme med alt skrot og sånn. Du trenger ikke fortelle hele verden det. Jeg kommer til å skru av kameraer og alle sånne ting, alt sammen. Alt som skjer her inne, det er hellig. Men føl deg fri til å gå ut og ta en kopp kaffe, kanskje komme inn igjen, altså, det er frihet, Guds forsamling. Skal vi be sammen? Jeg er veldig glad hvis du reiser deg, men du må ikke. Gjør det som faller deg naturlig, for dette er ikke noen gymnastisk øvelse av noen slag. Så henvender vi oss til vår himmelske far, Jesus vår frelser, og Helligånden som vår ene, rene Gud. Herre Jesus, jeg bare ber om at du skal hjelpe oss til å åpne hele hjertet og tanke og alt vi har. Åpne opp, fordi at det står at du står og banker. Men vi må jo åpne opp så du kan komme inn, og det står at når vi åpner opp og slipper deg inn, så kommer du inn. Det står ikke at du blir stående sent på utsida, men det står at du vil gjerne komme inn og berøre oss og være sammen med oss. Så jeg ber her om at du skal hjelpe oss til å bare åpne oss opp for det du har. Jeg vil ikke ha noe annet enn deg, Jesus. Jeg vil ikke ha noen fasader. Jeg vil ikke ha noen fine fjaser som fraser og ting og ting. Jeg vil bare ha deg, Jesus. For du er den eneste som kan sette fri. Du er den eneste som kan frelse. Du er den eneste som kan lære meg hvordan jeg skal lese denne Bibelen, hvordan jeg skal be. Du er den eneste jeg vil ha, Jesus. Jeg vet at det er mine nådesøsken, de vil ikke ha noe annet i her. Så kom her igjen. Kom, Hellige Ånd. Står det at da den Hellige Ånd kom, så fylte han hele tempelet. Han fylte hele huset der de satt. Hele huset. Når Hellige Ånd bare kom, han har ikke forandret seg han heller, skjønner du? Så når han bare kom og fylte hele tempelet, så ble menneskene fylt med en Hellige Ånd. Og så begynte ting å skje. Helligånd, jeg ber om at du bare skal fylle hele denne kirka. Fylle hele det lokale. Fylle hver og en med det de trenger. Herre, du vet absolutt alle ting. Du vet nøyaktig hva vi trenger. Og du vet alle de tingene vi trenger. Ikke å forklare det for deg igjen, for du vet det. Men jeg ber om at du, Helligånd, skal berøre på de områdene. Så Herre, dette er ditt møte. Det er deg vi har kommet for, ikke for kaffe. Kom for å møte deg, Jesus. Så jeg ber her om at når vi strekker oss ut imot deg, at du hjelper oss til å ta imot. Kom, Helligånd. Kom, Helligånd. Jesus. Jesus. Kan vi ikke bare påkalle Jesu nå? Jesus. Kom, Jesus. Jesus, du er så velkommen. Takk at du er her, men vi vil ha mer, Jesus. Vi vil ha mer av ditt nærvær, Jesus. Jesus. Jesus, vi løfter opp ditt navn. Å, vær med meg nå, Guds folk, dere kjenner Jesus. Vær med å løfte opp stemmene på å kalle Jesus. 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 Jesus.
Vakre Jesus. Vær stor og sendig. Hellige Jesus. Først i kærlighet med kærlighet. At folk faller gjør ingenting. Det blir litt sånn når Gud kommer og gir deg en klem, da blir du litt må i knea. Det er hans måte å berøre oss på. Og vi er svake kropper, og vi tåler ikke all denne kraften. Og det gjør ingenting. Jeg synes man får gjøre akkurat hva han vil. Påkall Jesu navn. Jesus. Elsker deg, Jesus. Hellige Jesus. Himmelske far, Herre Jesus, vi priser deg. Kjære, elskede Jesus, Herre Jesus. Takk, Herre Jesus, for du har vært her, Herre Jesus. Midt iblant oss, Herre Jesus. Du har talt, Herre Jesus, dette ord, Herre Jesus. Åpne hjertet for Herren og det han skal gjøre i kveld, Herre Jesus. Videre for dere, Herre Jesus. Ta imot det han har tenkt å gi dere. Åpne hjertet for ham. La ingenting stenge ute det han har tenkt å gi. Men ta imot. Han er full av kjærlighet og nåde. Han vil gi alt til dere. Han vil løse hver en lenke og hver en bånd. Han vil lege, helbrede og hjelpe dere. Kom til Jesus, alle dere som står der og har tungt å bære, og han vil gi dere hvile. Og vi priser opp i det hellige navnet, Jesus. Vi takker deg for at du er her. Og du har vært her, Herre Jesus. Du har stadfestet det ord med dine medfølgende tegn og under. Du er den levende Gud. Du har visst det. Det er midt iblant oss. Din hellige ånd er her. Følg, Herre Jesus. Utrust folk. Hjelp deg, Herre Jesus. Det har blitt løst, Herre Jesus. Gi Jesus alt. Jeg ber vi om i Jesu navn, Herre Jesus. Vi bare priser og takker deg i Jesu navn.